Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, men, sann. Ja, da. Ja, ja. Nei, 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 nei. Ja, ja, men. Du? Ja. Nå har liksom begynt å skje ting i senterutbygget igjen. Ja, så sier du det, så moro. Ja, for at det, det gjelder oss som skal liksom jobbe her da, så har du, som snekker her, så har det ikke skjedd så mye siden Lehmann slutta. Ja, så han slutta han. Ja, ja. Ja, det er vel 10 år siden han slutta. Ja, det er ikke mer, nei. Det er ikke mer, nei. Det er ikke bare å få med seg sånt. Ja. Nei, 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 men jeg, ja, ja. Men han nye nå, da, han har jo fått opp stillasj rundt hele bygget her. Veldig fint, veldig fint, altså. Fader. Det har det stått en stund. Ja, han er flink. Han er veldig flink. Det har stått nesten like lenge som det stillasjen som stod på i stavkjerget. Ja, har det. Det stod så lenge at Riksantikvaren ville være den. Ja, ville. Du ville rive stavkjerget, sa han. Ja, la stillasjen stå. La stillasjen stå. Jeg tror hvis han hadde sagt det her i byen at vi la stillasjen stå og rive stentrupbygd, så skulle mange med oss. Det tror jeg. Det er bare la det stå. Men du, ja. Snakk om den stillasjen. Ja vel, jeg har akkurat snakket om den da. Å ja, det vil jeg. Ja. Kan jeg snakke litt lenger? Ja, men kan jeg snakke litt mer om den? For at det, ja, hvis du går opp den trappa til Kina-restauranten og skal inn på Kina-restauranten, da skal du faen ikke være høy, altså. Nei. Men du skal være ganske liten. Ja, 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 ja. Du bør ikke være så høy, men ganske liten. Ja. Du må nesten være kineser nå for å komme inn der. Ja, men er ikke Kina-restaurant? Jo, det er det, ja. Men det der er lurt på, for folk klager så veldig på at det er sånn der, at det er så dårlig service her, men det går så tregt. Nå har du vært ute og pisset, så er det. Du gikk på damedoen opp, jeg. Er det hun med glittere der? Ja, hun med glittere der. Det er et sånn damelag her på siden her, ser du. Hmm. Det ser ut som noen skolesmutt, så ikke vent av den, Bjørn. Fader, det var dumt å kommentere det da. Ja, ja. Det så ut som det gikk bra. De greier vel å pisse. Ja. Jeg tenkte at du fant veien tilbake, det var det som var vanskelig. Ja. Hadde med seg en tråd. Hadde med seg en tråd, tenker jeg. Hadde nok med seg en mann, ja. Du, nei, jeg hopper over det der, for nå kommer gutter igjen. Men du, ja. Det er jo rart det her. Jeg tenker på liksom hvordan avisen ligger i etterkant av det som skjer. For at, nå leser jeg avisen her, nå var Dagbladet, da vet du, at kvinnfolk var mer interessert i internett enn sex. Den skjønte ikke du. Nei. Finnes det kvinnfolk som er interessert i sex? Ja, ja, det var det. Men nå var det da spørsmål, så var det en dame, eller ikke var jeg kjære, var helt haug av dem, som ville da heller 14 dager uten sex enn 14 dager uten internett. Det er ikke noe nytt oppe i Haugbudalen. Det er lenge siden jeg tappte for kabalen der også. Men det er ikke, nå er det jo på en måte, det har gått ned om en selv. Jeg skjønte ikke, akkurat det der tok jeg ikke helt, altså. Det henger ikke internett og sex sammen, altså? Jo, det henger sammen, men det er ikke det samme. Og det er ikke det samme, nei. Nei. Men jeg skulle jo dra til her en morgen og overraske kjæringa med et morrabrød. Men så viste det at det gjær hadde gått ut på dato. Ja. Det blir ikke det samme. Det blir ikke det, altså. Det var ingen hevelse å... Nei. Ingen hevelse å observere. Nei. Det er uflaks. Det eneste gangen over det er liksom litt tegn til liv, det er når man er pisset, dreng. Ja. Det blir ikke det samme med surdeig, vet du. Nei, det er ikke det. Det er liksom ikke samme hevelsen. Nei, det er ikke det. Surdeigen, det blir bare smørje. Ja, men da... Han er ganske seig, da. Jeg vet ikke, den her
på internet. Nej, jag slår på maskinen min, kanske bara min där på. Jaha. Så står det uppe till vänster. Ja. Sensationellt fynd. Oh, ökar sexlysten med 150% och det blev väldigt imponerat då. Han behöver väl ha en liten procent för att få det. Ja, han har i start. Han måste liksom ha något i boxen för man börjar räkna procenter där. Ja. Och visst det är en gång liksom så får du en halv gång till då. Ja. Och jag tänkte, vad ska du bruka en halv gången till? Nej, du behöver inte nöta att göra i gången. Du kan göra det inne. Nej, det var inte det. Men jag tänkte att det var en halv gång till med sex. Åh, oh, sån ja. Ja. Och vilken del ska man ta? Det lurte jag på. Ja, ta den yttersta delen. Nej, men ta den. Inte den bakerste i alla fall, men ta den sista delen. Den... Kutt ut förspelet menar du? Ja, går rätt på. Det. Ja. Jag tänkte på ett, jag har tänkt mycket i höst och däven. För att det här de här folka som det var ju någon som var borta i gruva borta i Chile där i månadsvis. Ja, stark. Så kom de upp i en sån bitteliten box. Är du gärn? Ja. Och det hade varit böttemötterna, vet du, så kom de upp i lyset med solbil och grejer då. Och så första frågan fick jag stick mikrofon bort. Ja. Har du haft homosex där nere? Ja. Vad fan för någon skulle man där? Ja, vad skulle man? Var det bare mannfolk? 30 mannfolk. Er det dumme? Han, da var Knudsen og Ludvigsen heller der, fordi de hadde grevling i taket. Jeg håper ikke det var noe grevling der nede for grevlingen sin del. Ja. Ja. Å, fy flate. Da hadde han fått noe å gnage på, sa Geir. Han biter til det knaser. Ja, det gjør det. Okay. Det er ikke noe overreggende for at det kan ha skenatset så fælt, kanskje. Ja, nå snakker vi ikke om Høybedalen og Høybekåsa, men vi snakker om Chile. Men det er en ting jeg lurer på, vet du om du har lagt merke til det, Bjørn? Nei, det er jeg sikkert ikke. Ja. Men dukker ikke Jørgen Høyland opp der jeg er for tiden? Hele tiden. Og han har det der kroneblikket, liksom. Han har det. Han måler jeg meg, hva? Han gjør det. For det jeg stusset på, han, altså Jørgen Høyland kommer mens fastlegen med Reidar Mosfjell, han går. Ja, han gjør det. Han har fått nok. Ja. Kanskje de har snakket sammen, de to. Han, vi traff Jørgen her, vet du, han var oppe på en villmannsmesse på høyskolen. Ja, han var det, stakker. Jeg tror det går dårlig for han, for han skal kjøpe seg gevær. Så... Ja, han skulle redde noe. Han bytte av saken i egen hender nå. Ja, ja. Han er kreativ, det skal han ha. Det har han. Men det som jeg lurte på, han sa, han ville satt og dra kaffe da, kosa oss, og så sier han, nei, jeg må gå igjen for at det er en som venter på meg. Ja! Svarte faen. Det er en som venter på Jørgen. Han kan være rikt. Han hadde vel rikt å drekke opp kaffekoppen i alle fall. Jeg tror ikke han har reist noe sted. Men det går veldig dårlig i byen. Men det er et sted hvor det går bra. Veldig bra. Oppå Bellman. Der går det bra. Bellman har finnet et sånt nytt konsept når de har flere drivere. Før så hadde de bare Trond, vet du, det gikk jo ikke bra. Nei. Nå har de Trond pluss en hel haug med andre. Ja, har de tatt med Trond da. Ja. Og da hadde de, det var på premiera, det var alle som jobbet der på, 94 stykker. 94. Og de er en sånn, de er liksom pubverdens svar på pyramidespillet, for at jo mer de drekker, jo rikere blir de. Ja. Og det tar en veldig alvorlig, altså. Ja, du gjør det. Men, jeg må jo si det da. Jeg må jo si det at Trond har fått mye dritt. Han har det urettmessig, spør du meg, altså. Han syklet jo fra Rena til Lillehammer. Jeg sier det, hvem har gjort det, sier jeg. Ja, det er ikke det. Og det tok sitt tid, for å si det sånn. Han gjorde det, men han kom frem. Han kom frem. Ja. Men det var nesten overnatting. Og så var det i den gruppa til Trond, så var det 2400 deltakere. Ja, det var det. Og det alle snakker om at det var 2390 som syklet kjappere enn Trond. Ja. Det er ingen som nevner de 10 som kom etter han i mål. Ja, ja. Og det var ikke mange andre som var lenger ute i regnen enn Trond, altså. Nei, det var ikke det. Og hadde Trond startet i gruppa for menn over 85, så hadde han blitt nummer 2. Det hadde han. Det var en deltaker. Ja, det var det.
Han er flink. Jeg tror han en luring. Han er en luringsere. Han har fått jobb nå i helsedirektoratet. Ja, kreativ. Han skal starte en ny sånn kampanje nå for å få opp nivået hos den norske befolkningen. For en bedre form. Ja. Og den kampanjen skal hete Ikke gjør som Trond.